Velkommen til podcasten Villmarksliv og Villmarksrådet. Mitt navn Knut Brevik, og jeg redaktør I bladene Villmarksliv, Jakt og Alt om Fiske. Og mitt navn Dag Kjelsås, også med fartstid I det samme blad. Dag, vi henger jo her I hvert vårt horn på veggen. Så gamle og kloke har vi blitt, og vi drysser fasitsvar ut fra de slitte sekkene vi har vandret gjennom landet med. Ja, du god til å prate. Det, ja, ok. Men du, vi må også huske på å nevne kollegaene våre, Arne Hammarsland, Andreas Næristorp, Jon Arne Tungen og Tom Shandy, som også svarer på spørsmål I hvert nummer av Villmarksliv. Og så, lytterne kan gå inn på www.podcastenvillmarksliv.no hvis de har spørsmål eller tips til temaer. Podcasten skrives med K og ikke C. Og I ett ord, podcasten Villmarksliv. Veldig bra. Ok, da gjør vi løs, Dag, på første spørsmål. Vi har jo begge opplevd at steine løsner eller støvle glir. Og her et spørsmål om det tema. Hei, jeg synes det stadig rapporteres om folk som faller og skader seg alvorlig I norsk natur. Hva skyldes disse fallene? Ja, jeg kunne jo si det morsomt at det skyldes at alle nå utrustet med en mobiltelefon med gode muligheter til å ta bilder. Ja. For vi snakker om at folk skal lage spekulative bilder av, ja, de skal hoppe og sprette på fjelltopper og det mye, og stå på hendene noen ganger og så videre. Mm. Og det faktisk da ulykker som har skjedd nettopp I den sammenhengen. Så det selvfølgelig noen som glir, eller som en stein kan løsne, og så videre. Så på fjelltopper, eller under forsering mot fjelltopper, så skjer det faktisk, og dessverre, dødsulykker hvert år. Mm, mm. Bratt terreng med steiner som løsner, eller glatt mose, lav som man kan gli på, de forårsaker da disse fallulykkene. Mm. I krevende terreng det lurt å tenke nøye gjennom hvor en velger vei og hvor en trår. Mm. Noen ganger det lurt å velge en annen vei opp. Kanskje tenke at det ser uttrykt ut. Nei, jeg går rundt. For det ikke veldig tøft å forårsake ettersøke og kanskje at noen må sette liv på spill nesten for å redde deg. Nei. Du, en ting som, Dag, som jeg har lyst til å nevne, som jeg har hørt har en viss sånn, ja... Noen av disse fallene skyldes det, det når folk reiser seg raskt opp, for eksempel etter å ha tatt en pause, man har hatt en tung fysisk anstrengelse, skal sette seg ned og hvile, og så reiser du deg brått opp, og så blir det blodtryksfall, og så mister du balansen og deiser over ende. Og det kan være veldig skummelt. Du, det der kjenner jeg faktisk til, for jeg har litt lavt blodtrykk, og det hender at jeg reiser meg fort opp, og skjønner at nå må du fort ned igjen, så du ikke svimer av litt. Mhm, mhm. Så det absolutt aktuelt å tenke på det også. Du skal for så vidt, I forbindelse med fjelltopper og litt sånn på kanten going, så skal du gjøre alt sakte og tenke før du gjør noe. Mm. Det veldig viktig. Ja. Vi må jo nevne at fottøy har forskjellig gripeevne I såren, sånn at vi må selvfølgelig velge både stødig fottøy og fottøy med god såle når vi klatrer eller bestiger topper og, så, og den slags. Mm, mm. Myk gummi godt feste ofte. Ja, for dette her jo, det en sånn klassisk sånn avveining for skofabrikantene, det, skoprodusentene. Det jo det at myk yttersåle, det gir veldig godt feste, men også rask slitasje. Nemlig. Mens hvis du har en hard yttersåle, så varer sålene lenge, men det blir glattere, og det utvilsomt stor forskjell på ulike typer gummiblandinger, hvor godt de sitter på underlaget. Ja, og det skal folk være veldig obs på, spesielt, tenker jeg, når det er regn eller fuktis. Mhm. Du har litt av det samme på vinterdekk og sommerdekk, ikke sant? Ja, ja. Men du, nå skal du få duppa deg litt, så å si, okay. Med et spørsmål som lyder sånn. Jeg liker å duppfiske etter sjørett, men det vanskelig å få kjøpt agnfisk I området her jeg bor.
Har dere noen tips til hvilke andre agnfisk jeg kan bruke? Ja, ja, det her jo noe mange kjenner seg inn I. Noen steder så det heldigvis enkelt å få kjøpt både frossen brisling og frossen ansjos. Du kan også fiske agnfisken selv, og du kan fint bruke både små hvitting og sei, kutling og tobis, dersom du finner det. Og et annet tips som kan være uhyre effektivt jo å samle en håndfull med strandreker. Disse fungerer også glimrende. Så det er flere muligheter der, altså. Ja. Det egentlig bare å ønske lykke til med fiske. Det lureste nok å prøve å finne et sted hvor det til salgs ofte i passe store bokser frossent. Ok. Her har vi et rart spørsmål, Dag, og da det ikke unaturlig at jeg retter det til deg, for du jo også litt rar, og det går som følger det. Jeg har hatt en merkelig fiskehistorie ved et vann, skriver innsender. To ganger opplevde jeg at ørret hoppet høyt I lufta. Dette skjedde I juni, og det var ganske varmt I vannet. Vannet ikke veldig stort, og med myr og skog rundt. En kompis mener ørreten kan være irritert eller klø, og derfor gjør dette. Ja, du sier jeg rar, men jeg har I hvert fall aldri vært fisk, så jeg kan jo ikke svare garantert sikkert på grunnen her. Men jeg har også opplevd det du snakker om. Og altså, vi skal ikke se bort fra at fisken hopper hvis den blir irritert på en eller annen måte. Når du har den på kroken, så hopper den jo, ikke sant, av og til. Og det fordi han vil gjerne bli kvitt det som klør eller irriterer. Så kanskje kan det være noe sånt. Men jeg heller til en annen løsning, nemlig at fisken hopper etter insekter. Det faktisk sånn at fisken kan hoppe høyt I lufta og snappe insekter, og da snakker vi om en prestasjon av rang. For her snakker vi om brytning, ikke sant? Ja. Men fisken klarer faktisk det fenomenet, og det er fanget på video, så det bevist at det kan skje. Den klarer å beregne brytningen gjennom vannhinna og treffer? Tydeligvis. Hvor høyt kan de hoppe da? Jeg mener, jeg har sett bilde eller film av fisk som hopper bortimot en meter. Å, du verden. Ja. Og vi har jo sett, hvis vi har en, altså når vi har en fisk på kroken, ørret eller laks særlig, det går jo til vers så vadspruten står. Men svaret mitt blir nok allikevel at jeg tror det insekter. Den klør ikke, den sulten. Nemlig. Mm-hmm. Skal vi gå over til dyreriket, Knut? Eller fisk jo også for så vidt I dyreriket da. Men det handler om høl I bakken. Ja! Ja. Det kan jeg mye om. Ja, det kan, jeg håper ikke fordi du har høl I huet I hvert fall. Kom over et hi med inngang I en sandskråning ikke langt fra hytta mi. Utenfor lå det mye rask, kvist, blader og bøss. Jeg mistenker at det et revehi med spørsmålstegn etter, og hva sier du? Det kunne det vært, for reven har også gjerne hi I sandskråninger. Men, og her mennene da, som gjør at jeg ikke tror det rev. Reven nemlig ikke så huslig som grevlingen. Grevlingen rydder nemlig opp etter seg den, og den bytter ut, altså grevlingen bytter ut sengetøyet I ny og ned, om du kan bruke det uttrykket. Gjør du det samme, eller? Ja, det har jeg lært meg etter hvert at jeg må, da. Men du kaster ikke ut da for huset? Nei, det gjør jeg ikke. Nei. Nei, den bytter altså ut sengetøyet sitt, og teorien jo, man vet jo ikke hva grevlingen tenker, og det skal vi kanskje være glad for, men teorien jo at han gjør det for å unngå utøy og lus og sånne ting, rett og slett. Ja, ja. Men mens vi på det da, altså grevlinghiene har gjerne flere innganger, og inneholder ofte både sånt sovekammer, eller soveværelse, og ynglekammer, altså for de mindre. Og disse kamrene, de fores ofte med tørt gress og løv, da. Og det her jo det som da grevlingen skifter ut jevnlig. Så utenfor hiåpningen, der grevling, så ligger det gjerne hauger med gammelt, sånn, skal vi kalle det, sengemateriale. Så det
det absolutt grunn til å tro at dette var grevling. Ja. En annen ting da, som gjør at du kan se forskjell på om det rødrev eller grevling som har tatt I bruk et hi, fordi de kan jo bruke de samme hiene. Ja, visst. Det at rødreven som nevnt ikke så renslig, og dessuten så tar ofte rødreven med seg byttedyr han har tatt til hiet. Så det lukter ofte vondt utenfor, det lukter råttent. Mm. Og grevlingen gjør ikke det. Nei, og du vet grevlingen som har egen do og renslig generelt, ja. Det faktisk, han faktisk veldig forskjellig fra reven akkurat på sånne ting. Ja, så her tror jeg vi med stor grad av sikkerhet kan si at det nok et aktivt grevlinghi denne innsenderen har I nabolaget, ikke noe revhi. Nemlig. Da må vi over til sportsfiske I en dag. Riktig nok så heter jeg Knut, men jeg stiller spørsmålet om en knute jeg til deg I dag, Dag. Okay. Nå merker jeg at jeg veldig morsom. Ja. Var nylig på havfiske med nytt utstyr. Da det gikk på en stortorsk, opplevde jeg at det stadig gikk ut snøret, selv om jeg strammet bremsen helt. Etterpå har jeg sjekket snella, og det viser seg at det må være knuten på sporen som glir, så hele snøremassen glir rundt. Jeg bruker spunnet snøre. Knuten jeg har brukt en vanlig sluknute med to halvstikk over. Før jeg tar av alt snøret og knyter på nytt, vil jeg gjerne høre hvilken knute dere anbefaler for å unngå at snøret glir. Dag. Ja, jeg tror faktisk ikke det knuten som problemet. Okay. For som det beskrives, så tror jeg heller det skal vi si, en liten svakhet ved snella. For hvis du har sett på sneller som det ikke snøre på, så har du ofte sett en liten knapp på sporen. Mm. Den knappen der for å hindre akkurat det som har skjedd her. Når du legger en knute på sporen, så benytter du da, tar du snøre på begge sider av sporen og knyter sånn at den knappen bremser snøret, sånn at ikke det kan skje. Mm. Så løsningen faktisk at du da må finne på noe annet som stopper, som hindrer at snøret kan skli rundt. Og det veldig enkelt. Det faktisk å bruke en teip innerst. Du legger gjerne litt teip først på sporen, ja. Så lager du den knuten og surrer på et par snørerunder, og så teiper du en runde over der igjen. Okay. Da vil du ikke oppleve det han har merket her, at snøret kan skli samme hva du gjør. Da låser du på en måte snøret til sporen. Nemlig. Ja. Så det mitt råd. Ta alt snøret og bruk teip innerst. Veldig, veldig bra. Da tror jeg vi sier at det greit for de I denne runden I dag. Takk for oss.